Jeg vet hvordan vi er bygd opp. Vi lærer oss å snakke og gå. Vi lærer oss at vi ikke skal dra i håret til den vi er sur på. Vi lærer oss å være realister og ikke sikte for høyt. Heller å bli flink til noe realistisk enn å sikte for drømmen, sant? Vi lærer oss at intelligens blir definert til terningkast 1-6, og at livet vårt er satt sammen av teamplaner, rangeringer og rutiner. Livet vårt er blitt en statistikk, og hele vårt trosystem er basert på tall. Hvor høy utdanning du har, hvor mange tusen du tjener, hvor mange potensielle partner du har. Alt har et tall. Eller, her har vi jo bomma helt. Hvorfor skal min intelligens defineres på om jeg vet hvordan mennesket er bygd opp? Hvorfor kan ikke jeg få sekser fordi jeg er flink til å stille de riktige spørsmålene? Eller fordi jeg er flink til å spille teater? Eller fordi jeg er en drømmer? Jeg vet hvordan jeg er bygd opp.